Jeg kjente vel at det, når jeg var rundt 15-16 at jeg likte å synge. Da var det jo gitar og singer-songwriter-aktige ting. På videregående så ble man på en måte tvunget til å synge alle sjangre, eller man ble oppfordret. Og der var det jo også noe opera, og det var kanskje i det som jeg oppdaget at oh, men jeg passer kanskje til dette, men det er teknisk såpass krevende at jeg brukte mye lengre tid før det gikk opp for meg at jeg kunne drive med det. Da. For meg så var det jo kjempe uvant, veldig nytt det å skulle spille inn, det å skulle liksom forevige noe. Man kommer ikke til å liksom forevige være fornøyd, men samtidig har jeg også blitt veldig fornøyd med det resultatet og det ble da. Da. Kirsten Flagstad fikk fjeset sitt på 100-lappen. Ivar F. Andresen er på IFA-pastillene. Hvilken ting vil du ha fjeset ditt på en gang i fremtiden? Nei, jeg synes det er helt fint å bare droppe det. Jeg kan nesten få gåsehud av å tenke på det. Dette har blitt en veldig stor påminnelse om hvor mye det betyr for meg, hvor viktig det er for meg å gjøre det. Og jeg savner publikum, da.